Når vi skal fortøye båter, så er det viktig at man har gode fortøyninger, og at det er prinsippet som heter at fortøy alltid for storm. Uansett om det er så stille som det er her i dag, så skal man være godt forberedt, og særlig når man skal forlate båten over lengre tid, så kan det plutselig komme dårlig vær. Så da sier vi at vi gjerne, særlig for- og akterfortøyninger, at vi dobler de opp, har den dobbelt. Passe på at det er det vi kaller for smertinger på, altså noe som kan slite i stykker mot jern, mot tau, som ligger og gnisser, at du har en beskyttelse der, og at du også har mulighet til å sjekke fortøyningene med jevne mellomrom hvis du forlater båten, at du går til båten og sjekker den med jevne mellomrom, sånn at det ikke er noen fortøyninger som er slitt over og så videre. Så godt fortøyd, lange fortøyninger, gode spring og helst ikke brest. Og er det mye sjø ved kaia, kutt ut springa og ha heller lange, gode for- og akterfortøyninger i flere, så båten kan bevege seg litt fritt, at den ikke får de røkkene i springa når båten går opp og ned sjøen. På denne båten her nå så har vi fortøyd med en baugfortøyning og en akterfortøyning, samt at vi har to spring, et akterspring og et forre spring. Forre springet går altså forne fra båten og akterover. Aktere spring går da akterut på båten og forover på kaia. Og så har vi akterfortøyning som går akterut i båten og inn på kaia. Og så har vi det vi kaller for forfortøyning, eller forre trosse, eller hva du måtte kalle det, som går da fra baugen på båten og inn på kaia. Jo lengre fortøyninger du har, til bedre, mer sjø tåler båten til kai. Da har vi flyttet oss til en havn med uteriggere, og når du ligger i en havn med uteriggere, så er det også veldig viktig at du ligger med gode fortøyninger. Som vi ser her i havna, så er det noen som velger å fortøye med baugen inn, og noen med akterenden inn. Og de som fortøyer med akterenden inn, vi ser at de er godt fendra på kaia, sånn at de har noe å kjøre imot når de bakker seg inn i båsen. Og så ser vi også at her har de faste fortøyninger, for det er faste plassen dem, så da kan de ha faste fortøyninger. Og her er det da en kause og en sjakkel og en spleis. Og så kommer det da en såkalt strekkavlaster, som er du får dem i gummi, og du får dem også i stål med fjær på. Og det er for å ta av de verste rykkene når det blir mye sjø. Så disse båtene her skulle tåle ganske mye vind og vær når de ligger inntil kaia, og selv om da, og her er det viktig å tilpasse fortøyningene så båten ikke får dunka inn i kaia i akterenden eller med baugen, at fortøyningene er såpass korte at båten ikke rekker fram og begynner å hogge inn i kaia.